Hej Tid. Jag får lägga en vittnesbörd fram här idag. Vi börjar med en bön. Gå i Jesus. Öppna mun i ejo så jag kan sucha till. Öppna mun i öjro så jag kan höra till. Öppna mitt hjärsta så jag kan tacka emot det här. Och öppna mun och mun så jag kan tacka och prysa dig. Amen. Kvärt är trygg. Och i Hebreer blir någon 11 och 8 läsa vid. Men trygg är trest och i tog som vävna värre. Samföring om tar låter som inte är att sucha. Det som jag vill föra fram här till vittnesbörder som är upplevde för köttnäck från Arsene. Jeg var ved en sangkøre, som heter, kallet dere Mønjøskøre, som er hørt til Mønjøshus i Havn. Vi ferdte oss rundt landet og sunket om som samkommet, og hesefer var vi inne i Søldafer. Vi sunket, og alt gikk vel, og alt var glad, og møtte Jack på det aller beste. Og så under da mitt møte noen, så la vi over til frøen vittnesbord. Og til dem, men at vi alle har lyst etter hvert av Jesus, og vi kom også for vittnesbordene til sammen. Og til å ta sammen etter hvert. Med den øyne taler, så la vi for vittnesbord frem. Så hun ble Leo. Og så er det som en rødt sier vi med. Vi om sang nummer 303, det var også bjøret frem at man kunne bjøre med sang hvis det var. Jeg er ikke til høyre, og jeg er ikke til venstre. Men det er ikke reaksjon av mine søye, mine som sitter og søyene. Så jeg sier det bare, når det kommer rødt natt. Vi om sang nummer 303. Og en av det så stande jeg opp og spør jeg, kunne vi synge sang nummer 303? Jo, det finner vi så. Vi sunger så sangen, og det var i orden vi tog, og jeg falt, jeg sa jo en latte. At jeg skulle bare ta året her, tog jeg at det har slett til min at se noe som helst. Så det var så i orden. Og det som jeg nå vil gjøre, det er å lese opp sangen. For jeg visste ikke hva dette var. At hva sangen var, hva den innebærer, eller noe som helst. Altså han er nummer 732, og det er i bio. Men han var så god. Han gjør det mer så godt. At jeg vil lese han opp for dikken løsene. Han gjør så løs. Det er Anja August Samuelsen, som gjør Leif Gård til vår omsett. Og han gjør det. Og gjør det det jeg atler til hans hjemme Jesus er. Han hjelper til å ta ut til Ørstu Nei. Ta sinta blir han tinger til. Han kommer til så nær. Då han vill bjärka tär från synd och dig. Hen nyer bökta röjser han. Hen vojtje finner trygg. Hen vävnläse kan syntja syrsång. Te blind och suttja, dig och höjra, hen halte gänga kan. Te prysa vilja Jesus fram om allt. God byter sina gaver ut till te som har varit trygg. Så Jesu navn er dult og høyer fær. Ta fær hen gjerar bonna tryggfinn, løyv og iverflå. Tå Jesus er i året noen fær mer. Og så er det nye leie som sier så løs. Han lever, ja han lever, kan aldri dødja mor. Og fyre ter han bygjør til god og himmelen. Og en nøye kjelta røyne og klar
hans krosse rennur fra, så tann som trur skal løy fra honom fa. Hette så tann Jesus som jeg har sett mot alle da. Han hjelper, han stoler, han lurster, han bæra gaur, han kærløgjen. Takk fyrir.